Det er mandag 22. januar. Velkommen til Dagsorden. Det er da altså med meg, Rebecca Mistreggen, som skal ta dere igjennom dagens program. Og som dere ser så har jeg byttet lokasjon, og det er jo fordi jeg har regnet inne. Og det går faktisk an i disse dager å regne inne, for da går ikke kollektivtrafikken eller trafikken som normalt. Man blir bedt om å holde seg hjemme. Alt innstilles nemlig. Så det skal jo ikke hindre oss i å levere program til dere selvfølgelig. Da blir det litt annerledes i dag, men nå er det jo så tett da, mellom avgangene i regjeringen at både Ryter og Vy kan bli misunnelige. Det leste jeg i dag tidlig på Facebook, men det spørs om avgangene er tette nok i regjeringen. Velkommen, Christian Schau. Takk skal du ha. Du, først så var det SPs Sandra Borch, som da altså ble tatt i plagiat i masteroppgaven sin, omkring 20%, hvis jeg husker korrekt. Deretter så var det da altså helseminister Ingvild Kjerkol, og mens Borch la seg flat og trakk seg, så klorer Kjerkol seg fast. Først så mente hun da at teksten var en metodetekst, og at den ikke var kopiert. Og så sier hun at hun glemte å legge til kilder, hvilket betyr da altså at teksten er kopiert, til tross for at hun iherdig insisterte på at den ikke var det. Og nå sier hun at det er en redigeringsfeil, Christian. Hvor stor troverdighet har Kjerkol her? Ja, troverdigheten hennes er vel sånn cirka null, vil jeg tro. Men det må jo ikke hindre oss andre i å prøve å finne ut hva som har skjedd her. Og vi vet jo heller ikke i hvilken grad hun selv har hatt hånd om kommunikasjonen av disse tingene. Fordi det er klart at når denne nyheten sprakk, så var jo det... Det var jo mer enn bare en varm potet i fanget på regjeringen. Det var vel egentlig en hel gryte med kokende potetstappe opp i fanget. Altså, dette her var... Her står hele regjeringens omdømme på spill, ikke sant? Ingen husker lenger alle sakene med statsråder som har gått av på grunn av forskjellige typer snusk og det ene med det andre, og her var det jo veldig lett at man kunne få en lignende sak. Nå blir det kanskje ikke en sånn sak, fordi den tredje forklaringen hun har disket opp med er jo sannsynligvis den som er riktig, at i den delen av oppgaven så hadde hun helt sikkert latt seg inspirere av tidligere akademiske arbeider, og så har hun glemt å fjerne noe som ikke skulle vært med i den endelige versjonen. Det er vel det er en feil som alle kan komme i skade for å gjøre, men altså, du bør jo liksom lese igjennom din egen masteroppgave sånn til slutt da, for å være sikker på at alt er i orden før du leverer den. Så når du ikke har gjort det, så er det jo lett å tenke seg at ok, du gjorde ikke ordentlig arbeid da, så kanskje du ikke gjør det nå heller. Ja, min første tanke, Christian, var jo at jeg nå kanskje skjønner litt bedre hvorfor Kjerkol er så begeistret for ny pandemitraktat og nye internasjonale helseregler, for da slipper hun å gjøre noe av arbeidet selv. Men altså, det står jo ikke akkurat mye troverdighet om dette universitetet, det er vel en filial, så vidt jeg har skjønt, som da godkjenner oppgaver, ja, som kanskje ikke burde vært godkjent. Altså, det har vært inflasjon av universiteter i Norge. Altså, lenge var det bare tre, så ble det fire med Tromsø, og det meste parten av det som har kommet etter Tromsø, det burde kanskje, ja, med noen få unntak aldri ha blitt universiteter. Og det har jo også ført til en, skal vi si, devaluering også av mastergrader, ikke minst med tanke på at nå er det jo så mange som tar høyere utdanning, at det unngåelig bringer liksom gjennomsnittsnivået ned. Så vi må jo prøve å ta rede på hva en masteroppgave egentlig er. Så på den tiden da det å ta hovedfag var forbeholdt en liten elite, så var det jo noe helt annet enn i dag. Altså, en masteroppgave,
Det består stort sett i at en student velger en av flere oppgaver da, som er foreslått av et vitenskapelig personale, og da blir man forelagt en problemstilling som man skal undersøke ved hjelp av en bestemt metodologi som man har lært i løpet av studiene. Og det er jo sannsynligvis det hun da har gjort, har gjennomført disse undersøkelsene, og så har hun ikke orket å skrive metodekapittel ordentlig, og så er det bare blitt slurv og skjødesløshet. Så det er klart at det er jo da i en helt annen klasse enn Sandra Borgs oppgave, som ikke, ja, som er under enhver kritikk da. Mens her er det da sannsynligvis gjort et rimelig hederlig arbeid, i hvert fall hvis vi skal tro han førsteamanuensis i Stavanger, som da faktisk har lest dette her. Og jeg må jo si at noen anklager er litt urimelige, altså når du snakker om forskningsjuks, altså masteroppgaver er bare unntaksvis forskning. Altså man bruker kjent metodologi, og så bruker man da den metoden til å undersøke et problemstilling som man blir servert. Det er veldig, det er små krav til originalitet i en masteroppgave. Man skal bevise at man kan gjøre noe selvstendig innenfor et bestemt paradigme. Så blir kravet til originalitet selvfølgelig større hvis du skriver doktorgrad eller du publiserer vitenskapelig. Da er man i en helt annen divisjon. Så de som snakker om forskningsjuks, de tror jeg kanskje er mer politisk motivert. Og det er det selvfølgelig fristen å være. Altså, det er fordi det er så lett å tenke at hvis du slurver med det ene, så slurver du med det andre, og hvis du klipper og limer på masteren, så kanskje du gjør det i helsepolitikken også. Altså, jeg mener, det er jo ikke, vi vet jo det at det er veldig liten selvstendig politikk i Norge på de fleste områder, så det passer jo fint inn i det bildet da. Jeg har et spørsmål når det gjelder da offentlige stillinger og mastergrader, men jeg tenkte jeg skulle høre med deg først, Christian, før jeg går over på det. Hva bør Kjerkol ta sin hatt og gå? Altså, det spiller jo etter hvert mindre rolle, ikke sant? Fordi du vet jo bare at hvis hun forsvinner, så kommer det inn en annen av samme støpning. Altså, de rekrutteres jo fra den samme klassen av mennesker. Og altså, du vet, når det er blitt så mange individuelle historier, så er jo egentlig individene etter hvert mindre interessante. Altså, det er kjedelig for dem personlig at de blir tatt med buksene nede, da. Men du vet, da er det et kulturelt problem. Altså, hvorfor er det blitt sånn at man kutter hjørner og slurver og jukser og sånn? Og hvis man blir oppdaget, så forsøker man å bullshitte sin vei ut av det. Altså, dette er jo, skal vi si, et samfunnsmoralsk problem som sikkert rammer også langt utenfor den politiske klassen. Sånn at det er jo de som er ærlige og hederlige, som gjør ordentlig arbeid, og altså, som burde bli sinte for dette her, ikke sant? Fordi de får jo da ikke manøvrert seg til topps med kokkelig bunke og luren dreieri, sånn som da tydeligvis er blitt ganske vanlig. Og det bør man absolutt gripe fatt i. Det er jo tross alt mye alvorligere at disse lurendreierne ødelegger landet enn at de ikke redigerer masteroppgaven sin ordentlig. Det har du rett i. Du sier at dette er en egen støpning mennesker, at den ene bare setter den andre til side og tar deres plass. Det har vi jo sett når det, ja, unntak av Erna da selvfølgelig, som også klorte seg fast, så er det jo som regel det som skjer. Men det er det her med masteroppgave, Christian, som jeg tenkte på. Fordi da jeg var nyutdannet, så søkte jeg på en del offentlige stillinger. Og det er jo krav om mastergrad i de aller fleste offentlige stillinger, spesielt når de er byråkratiske eller i administrasjon i en eller annen form, eller hva enn det skulle være. Du må ha mastergrad for å få en sånn stilling. Men her har vi altså en hel rekke politikere som har sittet og styrt enten i byråkratisk forstand, eller som rådgiver, eller som noe annet, eller har sittet på tinget, eller drevet partipolitikk på ganske høyt nivå, som ikke har da mastergradene de krever av alle andre. Før, hva var det Kjerkol tok denne mastergraden
i en alder av 47, var det sånn. Jeg synes jeg leste det et eller annet sted. Så det vil jo si at hun har jobbet som politiker ganske lenge før hun tok seg en mastergrad. Så hva skal man si om disse klasseforskjellene her da? Og så er det det tilleggsspørsmålet da. Hvorfor krever de mastergrad egentlig når det bare er klipp og lim uansett? Og har man her laget seg en økonomisk pyramide hvor det offentlige bare punger penger, offentlige penger inn i universitetene for å lage en sånn, ja, en egen klasse rett og slett? Ja, altså det er et helt apparat her som er oppblåst og som ikke egentlig tjener det som var utdannelsens opprinnelige hensikt. Altså nå er det blitt et formkrav, ikke sant? Du skal ha master, hvis ikke så ser vi ikke på søknaden din engang. Mens du da kan lede et land uten å kunne noen ting, hvis du bare er tilstrekkelig charmerende og karismatisk og sånn. Så det, altså, det er veldig trist at altså jeg mener, en utdannelse, det er liksom en av de bedre sjansene man har i livet til da å utvikle seg intellektuelt som menneske. Og det, hvis man skal dra en liten analogi da, så kunne man tenke på ja, folk går på treningsstudio for å trene opp kroppen sin. Og ikke fordi de nødvendigvis trenger alle disse musklene. Altså, jeg mener, hvem er det som trenger en triceps i et moderne samfunn? Altså, hvis ikke du ikke er i nærkamp på Oslo S eller noe sånt. Da. Men det å ta en utdannelse og studere og fordype seg i problemstillinger, det er litt som å trene da opp hjernemusklen. Eller mange forskjellige nervebaner i hjernen, og det kan man godt sammenligne med å trene kroppen, så det er jo noe man bør liksom ta på alvor da, for sin egen del, om ikke annet. Men her er det jo tydelig at den masteren var jo bare en hindring i veien på Kjerkols øvrige program. Altså, og dette er jo et forferdelig dårlig eksempel, da, for man ønsker jo da at de som er unge og starter på utdannelsen gjør det da med liksom de riktige holdninger og realistiske forventninger og noenlunde realistiske utsikter til hva dette her handler om. Hvis dette blir ødelagt da, av ren karrierestreben, så går jo noe veldig verdifullt tapt. Da. Altså, mennesker utvikler seg da ikke så mye som de kunne ha gjort, så det er et menneskelig tap for samfunnet, rett og slett. Det har du helt rett i, Christian, for det er en karriere. Det blir et karrierejag, fordi alle krever master. Jeg husker jo det selv fra min egen utdannelse. Da jeg var ferdig med bachelor, begynte på master. For jeg måtte ha master for å få noen som helst jobb, ikke sant? Men så fikk jo ikke jeg skrive om det jeg hadde lyst til, og da droppet jeg rett og slett masteren. Jeg har klart meg fint da, uten mastergrad. Til og med bedre enn Kjerkol, så kan jeg påstå på mange områder. Så jeg synes det har vært helt greit, men det er jo ikke lenger den søkende til informasjon, eller å fremsette kritisk tenkning, eller å være trappen inn på forskningsstadiet, Christian, som det en gang var. Det er nok det for en del enda. Jeg skal ikke ta det helt vekk fra folk, men ja, når du krever, når man har krevet master på alle fagområder, altså mange av de studiene vi har i dag kunne jo like gjerne vært klovneskoler, ikke sant? Det gir deg ingen uttelling i arbeidslivet annet enn på metode, og hvis metode er greit å kopiere, så kan vel alle bare kopiere noe metode da? Ja, ikke sant? Altså det blir, hvis vi skal dra en sammenligning med næringsmiddelindustri da, så kan vi jo si at det blir veldig mye pølsefabrikk, veldig mye produksjon av ikke særlig næringsrike eller velsmakende pølser, og veldig lite indrefilet. Altså det er klart at du vil finne indrefilet her og der i norsk akademia fremdeles, det er ikke noe tvil om det, det er. Men altså det er pølsene da, som gjør at de får penger, altså studentgjennomstrømning, masterproduksjon, alt som kan dokumenteres. Ikke sant? Hvis du rapporterer fine tall, så får du mer penger, og da gjør du karriere og det hele tatt. Men bak denne fasaden da, så er det jo ofte en nok så råtten virkelighet som skjuler seg.
Ja, jeg vil ikke inn i pølsefabrikken, det er helt sikkert. Og se hva de egentlig holder på med, altså. Men Christian, politikerklassen har jo blitt litt sånn... Det er mer show enn intelligens, kanskje, eller mer show enn det er styring på vegne av befolkningen, det vet vi jo. Og Jonas Gahr Støre innså allerede i oktober at han måtte sette alle kluter til for å sminke nyttårstalen sin. Så han ansatte ingen ringere enn stjerneregissør Erik Popp. Altså mannen bak Kongens Nei, Hawaii, Oslo og nå snart da altså Quislings siste dager. Men det blir vel kanskje litt som å putte en gullring i trynet på en gris, er det ikke det man sier da? Altså, her har vi kommet til at stjerneregissører må komme inn på Stortinget for å hjelpe til med nyttårstalen. Altså, står det virkelig så ille til? Ja, det gjør jo det. Altså, vi vet jo hva slags kolossalt apparat toppolitikere i dag har rundt seg. Altså, de er jo ikke i nærheten av å spille den selvstendige rollen som de gjorde for, la oss si, 50 år siden. Da. Altså, man har politiske rådgivere, kommunikasjonsrådgivere. Mange er jo også sånn at de ikke uttaler seg uten videre før de har liksom sjekka med en hel masse andre. Hva er det, kan jeg si dette, ikke sant? Og det, da blir det jo stort sett bare regi. Veldig lite spontanitet. Så det er klart, hvis du har klippt og limt deg gjennom utdannelsen, så vil kanskje det å gjøre ting uten sikkerhetsnett og uten regi, det vil sette deg på prøver som du ikke består, rett og slett. Så da må man sørge for at alt er kontrollert, da gjerne med velvillige journalister i NRKs politiske avdeling på laget. Så det... Sånn er det. Altså, hvis du gjør, skal du bli politiker, så er det egentlig bare en egenskap du trenger, og det er å være... Altså, charmerende og god til å liksom prate på en måte som gjør at du får folk med deg, og det er jo en egenskap som Erna Solberg for eksempel har, til tross for, og mange andre, til tross for at de mangler en hel rekke kvaliteter, så akkurat det der er de jo gode på, og det er helt umulig å gjøre politisk karriere uten å ha akkurat den ene egenskapen. Men Christian, altså den der nyttårstalen til Støre, altså det kom ikke noe godt ut av det. Det var vel egentlig mest, ja, klarer du ikke å betale strømregninga di? Å, prisen er så høye. Men du kan alltid trøste deg med å se mot stjernene. Altså... Ja, det er ikke noe, jeg tror ikke det er noe sånn veldig bra punkt på CV-en til Poppe, dette her, altså. Jeg tror ikke noe han er så fornøyd med at dette er kommet, så det er veldig... Ja, han håper kanskje det er raskt. Vi får ta et par sekunder stillhet for Erik Poppe, da, for nå skal vi gå til reklame. Vi er straks tilbake. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vipps nummer 638941. Det kan så. Vipps nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Men hva skal vi egentlig med eksamen, eller politikere for den saks skyld? For nå spår nemlig forskere at kunstig intelligens vil påvirke arbeidsliv, kulturliv, krig, politikk, helse og underholdning på en rekke måter de neste 5 årene. Det er jo ganske kort tid. Forskning.no har altså snakket med professor Morten Goodwin og førsteamanuensis Per Arne Andersen om 10 spådommer hvordan kunstig intelligens vil endre verden frem mot år 2029. De sier blant annet følgende: jeg tror ikke eksamen vil finnes om 5 år. Hvorfor skal vi teste noe som kunstig intelligens kan gjøre bedre enn oss?
Det kommer fortsatt til å finnes høyskoler og universiteter om 5 år, men de vil ikke være slik som vi tenker på dem i dag, sier da Gudvin til forskning.no. Og kunstig intelligens kan hjelpe politikere med å ta beslutninger om alt fra sykkelstier til nye sykehus, det gjør jo EU allerede, men digitale assistenter hjemme hos vanlige mennesker vil også bli mer utbredt. Utdanning på alle nivåer vil bli annerledes, og kunstig intelligens vil forme måten vi lærer på. Hva skal vi egentlig med mennesker, Christian, når vi har kunstig intelligens? Nei, altså, de er jo bare i veien. Altså, ufullkomne og CO2-pustende, og jeg mener, jeg vet ikke, de har sannsynligvis, nei, la oss ikke gå inn på seksuelle forslagser, men altså, mennesker er bare i veien i dette perfekte samfunnssystemet. Altså, de burde jo da helst bare være hjemme i lockdown, sånn som du er nå, og spise sprøstekte sirisser i melormpuré og kose seg med det. Og, ja. Så mennesker, de er bare olje og drivstoff i et økonomisk maskineri som kan skalte og valte med oss som de vil. Altså, jeg vet jo ikke i hvilken grad disse forskerne setter ting litt på spissen for å prøve å provosere litt diskusjon, men hvis man liksom skal la kunstig intelligens overta alle mentale funksjoner som mennesker har gjort til nå, så vil man jo ende opp med en menneskehet bestående av lallende idioter, da, bortsett fra en ørliten minoritet som da har lært seg å tenke. For det er jo det dette handler om. Man har utviklet hjelpemidler som da besitter både kunnskap og evne til å resonere, og så da kan du i stedet for å huske kunnskap selv og lære deg å resonere selv, så kan du sette en maskin til å gjøre det. Men da blir man klart mye dummere. Altså, hvis du går som barn inn i skolen da, og begynner å lære å gjøre regnestykker og huske kunnskaper og prøve å slite litt med dine egne vurderinger, forsøk på å skrive en norsk stil, så er jo det slitet noe som gjør at du får mentale muskler. Og de mentale musklene gjør deg jo da bedre i stand til også å bruke kunstig intelligens på en fornuftig måte. Altså, kunstig intelligens kan helt sikkert være en god tjener, men er ganske sikkert også en ganske dårlig herre. Så det Gudvin antyder er jo at kunstig intelligens dermed skal bli en herre, da. Og det akkurat i det kongeriket har ikke jeg noe lyst til å leve, og de som da er litt opptatt av at de skal, at barna deres, eller barnebarna, eller hva det nå er, ikke skal ende opp som lallende idioter, så bør de jo da påse at de kommer inn i en barneskole som ikke er fulldigitalisert fra dag én. Altså, jeg er helt sikker på at de som er på toppen i teknologiselskaper innenfor informasjonsteknologi, de sender ikke barna sine til gjennomdigitaliserte skoler, for de skjønner hvor viktig det er å lære historie og kunne ha viktige kunnskaper. Altså, du må jo ha intellektuelle knagger å henge ting på når du tar fatt på en ny problemstilling. Hvis du ikke har kunnskaper, altså, hva gjør du da? Du blir hjelpeløs, du blir lett manipulerbar. Altså, det er da sånn som... Ja, det er sikkert sånn som Davos-menneskene ønsker at vi skal være, da. At vi ikke tenker for mye og gjør som de sier. Men I'm not in. Ja, nettopp. Det er jo akkurat det de ønsker, at vi ikke skal tenke for mye. For det var vel det som ble sagt i Davos også, at hva skal vi med valg? AI kan jo vise oss hva resultatet ville bli, så vi trenger egentlig ikke å gå til urne. Ja, rent bortsett fra at det ikke ville funket hver gang, fordi hvis vi tenker på valget i USA i 2016, så visste jo meningsmålingene at Hillary kom til å vinne, ikke sant? Men hun tapte. Og alle var jo skråsikre, altså den der Minerva-gjengen i Norge for eksempel, det husker ikke hvem av dem som skrev at ja, altså, meningsmålingene viser jo at dette løpet er kjørt, ikke sant? Altså, men hør her, hva om målingene da ikke forteller deg hele sannheten? Da vil jo også den kunstige intelligensen sannsynligvis forholder seg til data som ikke er fullstendige, så jeg mener det, ja, jeg satt litt på spissen, det var kanskje.
Nei, det er jo noe i det, Christian, fordi man, her snakker man om at kunstig intelligens skal egentlig erstatte alt det som du sier som får oss til å tenke. Det som får oss til å lære. Vi skal ikke lenger lære noen ting på egen hånd. Vi skal bare slå opp i chat GPT, eller hva det heter for noe. Mulig jeg valgtrakterte det. Aldri brukt det selv, så jeg vet faktisk ikke. Det blir jo litt sånn som med mobilen og kalkulator, eller mobilen og Google, ikke sant? Nå tar man dette her til enda et nivå. Har folk blitt dummere enn det de var før? Det er jo et legitimt spørsmål. Hva skjedde mellom, håper jeg, leksikon-generasjonen og Google-generasjonen, og hva kommer nå til å skje med KI-generasjonen, eller AI-generasjonen, om du vil, jeg bruker engelsk terminologi. For det... Man forventer jo da, man setter jo griller i hodet på folk om at de kan gjøre, de kan få maksimalt med minimal innsats, men er det realiteten? Nei, det er ikke det. Altså, det er glanset brosjyrespråk, ikke sant? Og det vil jo da selvfølgelig være en hel industri som står klar til å fylle skolene med maskiner og programmer som de kan tjene masse penger på og gjøre... elevene til domminger. Og det er klart, altså teknologi er jo et tveegget sverd, og internett og kunstig intelligens og alt dette er i enda større grad. Altså de som bruker det på en riktig måte under kyndig veiledning og sånn, de kan bli smartere av det, men jeg tror det er en veldig liten minoritet. Det store flertallet blir ganske sikkert dommere av dette her. Det er veldig farlig. Altså. Hvis du ser på en del land hvor de fremdeles har høy disiplin i skoleverket, og sånn, så vil ikke de innføre dette her. De vil ikke slutte å lære bort matematikk, eller slutte med stilskriving, eller... Altså, Romania, Bulgaria, disse østeuropeiske landene, Kina for den del. Altså det er jo, i Kina har det jo nå blitt mote at foreldrene sender sine håpefulle til å lære å spille klassisk musikk, for eksempel, fordi at de har skjønt at det disiplinerer hjernen, mens i Europa så er jo da satsen for sånne ting avtagende, og det er veldig synd. Ja, så er det jo også noe med det å skrive, Christian, eller det har noe med handling å gjøre også, hvordan man lærer inn, man setter hjernen i kontakt med kroppen. Håndskriving er jo en ting som kanskje ikke så mange bruker lenger. Og det er jo dumt, fordi det er mye man kan få av hjertet ved å bruke håndskriving. Tror rett og slett det er en sunn form for trening, det også, Christian. Det er en kombinasjon av fysisk aktivitet og hjernetrim som er veldig undervurdert. Og det faller jo også bort. Men altså her har vi da kunstig intelligens. Det er mange som prater om kunstig intelligens. Det er mange som prater om det som enten truende eller revolusjonerende i form av at verden blir bedre. Men så er det jo da denne trusselen om kunstig intelligens som vil gjøre oss arbeidsløse og det ene og det andre. Men det er vel kanskje noe annet som truer, som er mer akutt for oss, og det er vel politikere, Christian, som truer folk og samfunn. Fordi, la oss se på, jeg fant en sak her hos Rebel News, og den tar for seg en World Economic Forum-taler som sier at mange jobber vil forsvinne på grunn av såkalt rettferdig overgang, hva enn det betyr. Og det er da en paneldeltaker som hadde et øyeblikk med enestående klarhet på onsdag og sa sannheten rett ut. En rettferdig overgang kan ikke skje når den påtvinges folk, men det er jo det de forsøker å gjøre. Og Rebel News viser da til et eksempel i Kanada i januar i fjor, hvor det kom et notat om rettferdig overgang. Ottawa havnet i varmt vann da, for å foreslå at Kanada skulle fase ut hele energisektoren. Som sysselsetter 100 000 vis av mennesker. Og det ville da
opp til 2,7 millioner jobber ville bli eliminert over hele Canada gjennom en rettferdig overgang. Så hva er det egentlig som truer jobbene våre mest? Hva er det egentlig som truer livene våre mest? Er det politikere, eller er det kunstig intelligens? Ja, det er sannsynligvis politikere, men her kan vi vel si at det er kombinasjonen av de to da, som er spesielt giftig, fordi at hvis premissene for den kunstige intelligensen for eksempel er woke politisk korrekthet, så vil jo da det som den produserer være katastrofalt. Altså hvis du lar dine beslutninger ligge i hendene på kunstig intelligens, så mener at det grønne skiftet er absolutt livsnødvendig å gjennomføre, eller at altså, annet sånt sludder, så og du ikke da lenger selv besitter de kritiske evnene som gjør at du kan sette spørsmålstegn ved hele fundamentet til kunstig intelligensen, så er man jo basically fucked, ikke sant? Det er det som er det skumle her, at du kan få du kan ta dogmer som er feilaktige, intellektuelle motretninger som i en normal verden vil ha gått over, og så kan du gjøre dem 1000 ganger mer potente ved at du dytter den her da inn i maskiner som mangfoldig gjør det. Altså det er så du kan jo da, du kan mangfoldiggjøre sannhet, eller du kan mangfoldiggjøre usannhet, så dermed er det tveget sverd. Så det er da viktig hvem, at de som styrer bruken av teknologien er fornuftige, modne, rettskaffende mennesker, og det er det jo veldig liten sjanse for at det blir antagelig. Altså hvis man ser på hvem det er som call the shots i dagens verden, så det, man risikerer jo da, altså, hva ønsker vi at mennesket skal være? Skal det være en sånn der slags slimklatt som ligger hjemme og koser seg med kunstige stimuli levert av dette apparatet her, hvor det står en politisk hånd bak? Altså, da, jeg mener, er det et liv som er verdt å leve da? Jeg tror ikke det. Nei, det er egentlig ganske betegnende for mitt skrekkscenario, Christian, å ligge hjemme som en slimklatt, hva var det du sa, med ristede sirisser i melormpuré. Ja, ja. Med programmert nytelse også, ikke sant? Alt skal være på stell. Altså, man kan jo tenke seg at dette her kan bli fremtidens eldreomsorg, da. Altså, jeg er sikker på at uansett hvor mange jobber du kommer til å frigjøre med kunstig intelligens, så kommer det ikke til å bli flere pleiere, hverken på sykehus, sykehjem, hjemmesykepleie. Jeg er helt sikker på at det ikke blir noen sånn radikal forbedring, hverken i barnehager, eldreomsorg, på grunn av dette her. Altså, hvordan det er veien skulle det skje? Altså, der trenger det jo faktisk praktiske kunnskaper, og et varmt hjerte, og ståldisiplin, og jeg vet ikke hva. Altså, alt sammen da, egenskaper som forsvinner i denne vidunderlige nye verdenen, da. Hvordan kan kunstig intelligens erstatte mellommenneskelige relasjoner? Altså, menneskelig relasjon er jo mer enn bare samtale eller mental utveksling, Christian. Det er jo også fysisk utveksling, det er jo en energiutveksling. Altså, det er jo flere nivåer her. Vi er jo ikke bare et hode, vi er ikke bare en sjel, vi er ikke bare en kropp. Vi er jo alle tre. Og ja. Kunstig intelligens kan jo ikke erstatte det, og som du sier, på et sykehjem. Hvordan ja, det kan ikke erstatte det, men det kan jo likevel bytte det ut, da. Altså, man sier at ja, ok, nå kutter vi ut dette her mellommenneskelige tullet, og så bare går vi inn i en sånn vegetativ tilstand, hvor vi liksom bare lever med ja, musikk og horrorfilm og porno, jeg vet ikke hva, ikke sant? Så ligger du der da som en sånn nytelsesklump i din egen passivitet til du går heden. Altså, ja. Dette ble veldig dystert igjen da. Ja, det ble fryktelig dystert. Men det er jo dystert. Altså, jeg vet ikke hva som er verst. Liksom kunstig intelligens eller jukseintelligensen til politikerne. Altså, og begge to samtidig utgjør jo en vanvittig trussel mot mennesker som vil leve et fritt og verdig liv, Christian. Og jeg tror det er noe det ligger der. Verdig liv, det er det vi snakker om her. Ja, altså vi må jo håpe at det er tilstrekkelig antistoffer i befolkningen, da, til at en føler senere jeg vil trekke nødbremsen og si at hør nå her, altså er det sånn vi vil leve? Er det dette det vil si å være menneske? Og det jeg synes det har vært veldig lite prinsipiell debatt om disse tingene. Det er mer snakk om
ja, sånne tekniske ting, altså antall arbeidsplasser og sånn. Da går man glipp av den viktigste dimensjonen ved dette her, synes jeg. Hvilket er? Nei, altså hva er det menneskelivet bør handle om? Altså, det er jo ting som mennesket har fundert på siden det ble til, ikke sant? Altså, hvordan havna vi her? Hva er hensikten med at vi er her? Hvordan kan vi best mulig fylle den tiden vi har på jorden? Altså, det er jo, er man egentlig fullt ut et menneske hvis man aldri tenker på sånne ting? Da lever man jo mer som dyr, da. Ja, og kanskje er det det de ønsker at vi skal gjøre til slutt. Det virker jo sånn. Ja, da blir det som i Pinocchio, da, ikke sant? En av de farene som Pinocchio ble utsatt for, var jo han ble tatt med til denne øya, som bare var en kjempediger fornøyelsespark, hvor rampegutter ble lokket ut, og der kunne de bare spise snop og røyke og drikke og drive herverk og jeg vet ikke hva. Og så ble de forvandlet til esler. Pinocchio slapp unna i siste liten, altså han ble ikke det, men altså de andre gutta ble forvandlet til esler og ble da solgt til å arbeide i saltgruvene. Og hvis vi omgjør vår verden til en kjempediger fornøyelsespark, så blir vi også esler. Og da er på en måte, da er det vel fullbrakt, da, kan du si. Vi får håpe at det ikke havner der, Christian. Vi får i hvert fall gjøre det vi kan for å legge debatten opp i dag, for jeg har ikke lyst til å bli fanget på Pinocchios Pleasure Island, som den så fint heter på engelsk, da. Vi vet ikke hva den er blitt omtalt som på norsk, og bli behandlet til en slave i en kropp jeg ikke lenger kjenner igjen. Så det er vel kanskje en symbolikk på å ikke kjenne igjen seg selv heller. Altså, og det er jo dit vi er på vei når vi ikke, altså når juks, plagiering, ikke tenker selv, ikke tenker kritisk, ikke lære å fordøye våre egne tanker eller andres for den saks skyld, med oppriktig tilnærming. Så vi får gjøre en innsats vi da, vi som kan. Ja, og så må folk se Pinocchio om igjen, da. Det er jo litt gøy at en tegnefilm fra 1940 kan si så mye klokt om verden i dag. Ja, det er som man ikke skulle tro det, men det er en del sånne bøker og fortellinger og eventyr som har gått litt for mye oppfyllelse, Christian. Ja, og de burde kanskje også folk lese, altså disse dystopiske fremtidsvisjonene. Altså mange sier jo at Orwells 1984 er jo nå blitt realisme, ikke sant? Så jo flere som leser bøker da, i stedet for å la seg forføre og fordomme av teknologi, desto bedre er det. Så med det, les en bok, og trenger du noe å lese, så kan du finne det på dokumentforlag.no. Der er det masser av skatter, ikke sant, Christian? Ja, vi utgir ikke annet. Nettopp. Da takker vi for i kveld, og så takk til leserne og seerne våre som er med oss, selv om ja, jeg er værfast, da, fordi det regner jo ute, og da går det jo ikke noe kollektivtrafikk, det er helt absurd. Det er verden vi lever i dag, så sier vi på gjensyn i morgen og håper at jeg klarer å komme meg tilbake til studio da, alt ettersom det regner eller ikke, skinner sola, så må jeg vel kanskje ta med en flaske vann og passe på at jeg ikke blir dehydrert, jeg vet ikke hvordan det er i disse dager. Ja, det er ekstremt hvertfall. Det blir lockdown på deg hele uka, tenker jeg. Ja, det er ekstremt vær ute. Da får vi håpe at det ikke er ekstremt vær hjemme hos dere, og så sier vi takk for i kveld. Takk for da.